Ok, jeg gjør det på min gammeldagse måte. Jeg traff den da. En... Nei. What? Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg tar meg turen til Aker Brygge. Jeg jo med Crazy HD. Crazy HD, hva det? Må fokusere på han. Sjekk han ut. Crazy HD. Så det som planen at jeg skal prøve å få fange noen kule Pokémon der. Jeg håper å få så klart få Magikarp, som er min yndlingspokémon. Har litt mistanke kanskje jeg får en Horsea, eller Sea, ja, Horsea tror jeg den heter, og ja, hva er det, vannpokémoner. Så ja, først skal vi ta og sende melding til Benjamin Spiller, fordi han ønsket å ta en intervju med meg og sånn. Og så blir det Pokémon, så det blir gøy. Jeg begynte med en gang, jeg fikk jo så klart det fisken jeg elsker. Magikarp! 16 kommer på over, det er jo ikke den beste, og kastet var jo ikke så veldig... Kom igjen da! Ok, det her går skikkelig dårlig. Ok, må ikke være for gire. Litt sakte. Ok, litt høyere kanskje. Der! Jeg treffer på fjerde forsøk eller noe sånt. Magikarp er, som mange vet, er min yndlingsfisk. Jeg har lyst til å kjøpe Magikarp-drakt for å gå rundt med. Neida, men tanken er verdt det. Jeg fikk den. Det er gratis Stardust, det er gratis Candy, og det er veldig mye lør, og det er jo en som jeg, mange vet det kanskje, men i dag så er det en Pokémon Go-event som er sponset av Aker Brygge, og så er det Pokémon Norge som holder den, hvis jeg husker riktig. Så jeg fikk en Eevee 708. Det er, tror jeg, den største Eeveen jeg har faktisk. Jeg kjører da så klart Berry, og jeg kjører Ultraball. Og klarer jeg å kaste på første forsøk? Yes, det gjorde jeg. Jeg ble nettopp forresten intervjuet av Benjamin Spiller. Jeg var litt pinne, altså jeg står som en pinne, det vil si at jeg står veldig rett. Fordi jeg er egentlig så veldig glad å stå foran kamera. Men å vlogge er noe annet, men ja, ja. Se her, det spawner med en sånn her en Sakedøk. 439 combat power, som er... Men, ok. Ok, nå får jeg ikke kaste ballen. Ja, når jeg først skal kaste den, så skal den gå til... Kom igjen! Ok, litt høyere. Å nei, ikke dodge. Å, jeg traff hodet. Vi prøver... Vanndråpet på telefonen, det er ikke positivt, men vi fikk en nice kast. Vi teller. 1, 2... Kom igjen! Yes! Det var 400. Jeg tror jeg skal ta vare på den. Jeg tror jeg ikke skal ha noe... 120 XP, jeg tror... Oh, nice! Du ser det er en Jinx her, Magikarp, Grossy og en Goldeen i nærheten her, i hvert fall. Ja, det spawnet litt Grossy her. Vi kan ta den. Den er i 461 command power, det er jo ikke... Og så skal den dodge. Ok, andre kast gikk til høyre. De gjorde også tredje kast. Ok, femte eller sjette kast funket greit nok det. Den går inn i pokeballen. Skal vi se om vi får den. Vær så snill, ikke hopp ut. Kanskje, ettersom jeg nå levelet i 26, så kanskje jeg har mer flaks, jeg vet ikke. Håper på egentlig at hvor høyere man kommer, hvor lett det blir. Ikke at det er det som er fakta. Det er spawnet en til Psyduck. Eller, jeg må nå uttale den. 679 combat power. Vi kjører Berry, som er viktig, fordi denne her kommer sikkert å være litt hissig. Med en Great Ball. Kastet gikk ikke så veldig, veldig bra. Det gjorde ikke den andre kastet heller, men... Tredje kassen sitter noe som er, ja, positivt. Spørs om denne her anden her da, liker denne Great Ballen her, og det ser ut som at den gjorde det, så det er positivt. Og der spawner jo opp Magikarp. Dette liker jeg. La oss si at det er en høy Magikarp. Ellers er den lav. Det spiller ingen rolle for meg. 100, ok, 100 kommet på over. Det er greit nok det, da får jeg en ekstra candy. 3 pluss 1, 3 for å få den, 1 for å fange den. Eller hva er det? 3 for å fange en, 1 for å transfer, heter det kanskje. Og 110 XP. Dette er nice. Og så spawner man Caterpie. 61, det er jo ikke verdens høyeste common power det. Det er altså... Det funker, men XP, Stardust og Candy er jo det jeg er ute etter når jeg farmer. Og dette er spennende. Og som du ser, jeg har jo klart å... De har ikke hoppet ut enda, så... Skal jeg ta vare på den? Skal jeg ikke ta vare på den? Nei, jeg tar ikke vare på den. Transfer! Det er viktig å farme litt pokeballer fra Pokestop. 3 vanlige pokeballer, det er nice. Ser jeg at begge allørene på de pokestoppene her er borte. Det er litt sånn, ja, trist da. Men, men.
Det går greit. Jeg skal prøve å kanskje flytte meg litt etterpå. Fordi det ikke vits å sitte her hvis det ikke noe lørd da. Se her, det spawner opp en gold duck i 1138 common power. Det helt innenfor, men jeg tar og bruker da en ultraball da. Jeg bomma på første kast, det greit. Jeg tror jeg skal ta vare på den bare for å huske den der gold ducken der, fordi gold duck grei nok. Men jeg har lyst på Magikarp og 140, ja det lovende. Alt over 100 greit. Min høyeste Magikarp var på 166. Så alt over 166 bra, alt under ikke så bra, men det jo candy, ikke sant? Og XP. Da sitter jeg på benken her og på imellom to lør da, sammen med Kristoffer som altså han som har den der punkhunden. Ja, punkhunden, så heter Mali. Mali var det het. Så hva det du har du viste jo meg ganske mange Magikarp som du hadde fått tak i. Ja, veldig mange. Du hadde fått veldig mange, hadde du ikke? Jo. Han har fått i hvert fall 10 stykker nå, det sinnssykt mye Magikarp han har skaffet. Det er hvor mange Magikarp jeg ser der da. Det jo sinnssykt mye. Det over 10 der nesten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 Magikarp. Wow! Hashtag tommel opp altså. Hashtag tommel opp. Det spawner en tentacle. For dere som lurer på hva som kan evolves av tentacle, så det tentacruel. Siste gang jeg prøvde meg på den lille blekkspruten her, da, så var den ganske hissig. Den jo i 559 combat power. Kaste ballen, prøvekasten i hvert fall. Det klart litt vått da. Jeg skylder på at det litt vått, ja. Så man prøver igjen. Nei, det funket ikke. Ok. Jeg gjør det på min gammeldagse måte. Jeg traff den da. En... Nei. Hæ? What? Oh, Dratini. Det jeg glad i. Dratini, den 67. Det greit nok, det lavt, men jeg trenger Dratini candy. Her kjører jeg rett på med en ultraball, og så vil jeg ikke bruke noen sjanser, så jeg bare kjører litt off-cam, og så får jeg se om jeg treffer den eller ikke. To, eller jeg catcha den, men forhåpentligvis jeg fikk den også, og det gjorde jeg, og det positivt, så mer candy. Nå har jeg 44. Det nice. Den veldig liten da, men jeg har lyst til å evolve da. Så la oss gather litt mer av Pokestop. To ultraball, og to greatball, og en vanlig pokeball. Ja, nå har jeg sittet på dette stedet her ganske lenge nå, i hvert fall nærmere 30 minutter kanskje, cirka. Tenkte å ta meg en tur bort til Tjuvholmen for å se om det mye godsaker der. Forhåpentlig så finner jeg veldig mye Magikarp på veien. Selv om været ikke på topp, så jeg glad for å være her, fordi det et nytt sted, så man ikke i Frongeparken hele tiden. Så la oss se hva man finner på veien. Ok, en Hypno i 29 common power, det jo ikke beste jeg har sett. Den jo grønn, det vil si at det ganske lett å catche den, hvis jeg hele tatt får lov å kaste det. Ok, man traff den til slutt. Forhåpentligvis den grønn, så vil si at den ikke hopper ut da. Og ja, jeg fikk den, og det bra. Veldig, veldig, veldig bra. Psyduck, 315 common power kasteballen på første forsøk. Wow! Det var imponerende. 1, 2, 3. Yes! Nei! What? Nå trodde jeg virkelig at jeg fikk den. Altså, virkelig jeg trodde jeg fikk den. Så la oss bare kjøre en berry med en gang, og treffe på andre forsøk, noe som positivt. Nå har den fått berry, så nå burde denne her anden her være fornøyd. Så jeg ser, 2, 3. Det var en deilig følelse det der. Ok, vi fant en Magikarp over en bro over til Tjuvholm. Nei, så 144. Ja, innenfor. Kaste ballen på nesten første forsøk. Andre forsøk hadde jeg truffet hvis ikke hadde da gjort det lille greia der. Tredje forsøk. Funker. Skal vi se om vi får den. Skal vi se. Kom igjen. Ikke hopp ut. Yes! Oi, se her! En enda tentacool. 327 da. La oss... Nei, jeg hater vann. Jeg liker ikke vann på skjermen. Det gjør at jeg kaster så dårlig. Enda dårligere enn jeg normalt gjør da. Så, kanskje det funker å gå da. Kanskje jeg treffer bedre. Eller fanger den mye lettere. 1, 2, 3.
Jeg fikk ikke med det da, men det stakk av. Men se her du, en Magikarp. Magikarp. 22, det vil si at det mye lettere å catche den. Det bra for meg. Den ja, som jeg sa, i 22 kommet power. Og forhåpentligvis så stikker ikke det her av da. Så det her gratis Stardust. Da jeg nærmere Sjuholmen. Det ser her. Forhåpentlig så spåner opp noe veldig, veldig bra her. Men de gangene jeg har vært der, så har det jo ikke vært så veldig mye jeg vet ikke, sjeldne ting der, bortsett fra Magikarp og det standard Drowsy da. Men. Det her er det spånet opp en Bellsprout. 150 kommet power. Og jeg tenkte at jeg bare kjører en Berry på den. Jeg treffer jo på første forsøk, noe sånn er positiv. Og kom igjen, vær så snill på den. Det blåser litt, så jeg beklager for det. Kom igjen, yes! Da tenkte jeg å avslutte denne episoden for i dag. Jeg håper på at dere likte denne her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du har fått noen kule Pokémoner, eller om det er noen du lurer på. Har du ikke abonnert, så kan du gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linselyser. Så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra!